Sak 14 er interpellasjon fra representanten Marianne Synnes Emblemsvåg til olje- og energiministeren. Alle scenarioer i FNs klimapanels rapport om hva som skal til for å begrense oppvarmingen til 1,5 grad viser at andelen kjernekraft må økes kraftig. I de mest ekstreme tilfellene må andelen nesten dobles innen 2030 og tredobles innen 2050. Redselen for ulykker ved bruk av uran må ikke stå i veien for thoriumkjernekraft. Norge sitter på noen av de største thoriumforekomstene i verden, ifølge det internasjonale atomenergibyrået, en CO2-fri kraftkilde tilsvarende 2300 år med dagens strømforbruk. Fordelene med thoriumkjernekraft er mange. Thoriumkjedereaksjonen kan ikke løpe løpsk og er ikke egnet til fremstilling av atomvåpen. Og den gir mindre avfall med kortere nedbrytningstid, 300 år mot uranets millioner av år. I tillegg er den kraftintensiv. Et kraftverk tilsvarer ca. 1300 kvadratkilometer bebygget med vindmøller. Vil statsråden vurdere å la Norge bidra til å utvikle denne miljøvennlige kraftkilden? Og første taler er interpellant Marianne Synnes Emblemsvåg. Emblemsvåg. President, denne interpellasjonen var opprinnelig sendt til klima- og miljøminister Rotevatn, men ble videre sendt til olje- og energiminister Bru. Vel og bra, selv om jeg mener at det er like mye et klima- og miljøspørsmål som et energispørsmål. Norge har store ambisjoner i forhold til å bli et grønnere samfunn, og det er bra. Men jeg etterlyser en mer helhetlig diskusjon på hvor veien skal gå. Så like mye som å adressere dette spørsmålet til olje- og energiministeren, skulle gjerne sett at alle partier som har det travelt med å legge ned olje- og gassvirksomheten, svarer på hvordan skal vi erstatte kraftbehovet i industrien og transportsektoren når olje og gass fases ut. I 2018 regner Statnett på hva det vil kreve av kraft å elektrifisere samfunnet. Strømforbruket i Norge ligger på ca. 133 TWh, og denne energiproduksjonen er tilnærmet 100% fornybar vannkraft, med ca. 4% innslag av vindkraft. Men ser vi på totalt energiforbruk, må vi legge til 143 TWh fossil kraft som i dag går til transport, industri og bygg og annen næringsvirksomhet. Og det er denne kraften som erstattes dersom vi skal redusere CO2-utslippene. Erstatter vi det meste av dagens fossile energibruk med elektrisitet, får vi en økning i kraftforbruket på 30-50 TWh per år. Men dette omfatter ikke del av industrien og tung- eller langdistansetransport. Derfor skal vi bli fullelektrisk med nullutslipp i energisystemet gjennom bruk av hydrogen, må vi legge til ytterligere 40 TWh. For dersom vi skal produsere hydrogen uten utslipp av CO2, må vi bruke elektrisitet til å produsere hydrogengass via elektrolyse. Men effekttapet i omdanning av elektrisitet til hydrogen kan dessverre være på hele 75%. Bruk av elektrisitet til å lage hydrogen til bruk i industriprosesser eller transport krever altså rundt 3 ganger høyere kraftforbruk enn direkte bruk av elektrisitet. Utifra dette anslår Statnett et økt behov på 80 TWh elektrisk kraft for å fullelektrifisere Norge, inkludert hydrogen som energibærer. Da har man riktig nok ikke regnet med NVE sitt anslag på at samlet strømforbruk vil vokse til 159 TWh i 2040. Da må vi nesten ha 30 TWh til. Vi har heller ikke tatt hensyn til eventuelle økte kraftbehov i industrien, eller at vi skal kunne produsere så mye hydrogen for å eksportere det hvis det skal bli det nye industrieventyret. Men la oss være nøkterne. I forhold til elektrifiseringen og se på et scenario med 80 TWh økning. 80 TWh, det er veldig mye strøm. Så mye at de 10 aller største kraftverkene i Norge til sammen produserer under en tredjedel av dette. Det store spørsmålet blir derfor, hvor skal all denne elektriske kraften komme fra? NVE har anslått at potensialet for oppgraderinger og utvidelser i norsk vannkraft er rundt 6-8 TWh. Norge var i 2019 nettoimportør av kraft for første gang siden 2010, det vil si vi brukte alt vi produserte. Med det som utgangspunkt mangler vi bare 74 TWh elektrisk kraft for å bli fullelektrifiserte. 42 vindkraftverk per første kvartal 2020 er satt i drift, eller ca. 850 vindmøller. Tilsammen skal de ha en normalårsproduksjon på 8,2 TWh. I 2019 var vindkraftproduksjonen på 5,5 TWh. Det vil si
at vi må bygge minst 6840 vindmøller for å komme i mål. Når man vet at 7 vindmøller er tilstrekkelig til å ødelegge et lokalmiljø som nå på Haramsøya, er det urealistisk at det økte strømbehovet skal fylles ved hjelp av vindkraft. Alle scenarier av FNs klimapanel sin rapport om hva som skal til for å begrense oppvarmingen til 1,5 grad, viser at andelen kjernekraft må økes kraftig. I de mest ekstreme tilfellene må andelen nesten dobles innen 2030 og tredobles innen 2050. Kjernekraft er ifølge FNs klimapanel en av de få energikildene som kan bidra signifikant til global strømproduksjon uten utslipp av CO2 og andre klimagasser i en skala som gjør en forskjell. Jeg er redd mange forbinder kjernekraft med Østblokkland og atomulykke. Realiteten er at det per mai 2020 er 441 kjernekraftverk i 31 land, og 126 av disse ligger i Europa. Det er ikke sikkert det er så mange som er klar over at Sverige har 8 reaktorer, Finland har 4 og 2 nye under bygging, Frankrike har 58 reaktorer og nye under bygging, UK har 15 og bygger nye, Spania, Belgia og Tyskland har 7, Schweiz har 4, Nederland har 1 og planlegger nye. Den totale effekten fra disse er på ca. 3200 terawattimer elektrisk kraft. 54 nye kjernekraftverk i 19 land er altså under utvikling. Og Kina og India satser mest, med henholdsvis 11 og 7 nye reaktorer. Internasjonalt har man altså gjennomført energiregnestykket og konkludert med at kjernekraft er den eneste energikilden som monner. Mange av disse landene er også med på utvikling av nye reaktorer, den såkalte saltsmeltereaktoren, som er helt trygg i forhold til nedsmelting og mye mer effektiv enn den tradisjonelle reaktoren. Ikke minst kan den omsette 98% av det radioaktive avfallet til ufarlige forbindelser. Disse reaktorene er ypperlige til å utnytte thorium som brennstoff. Kostnaden med å bli kvitt det radioaktive avfallet fra våre gamle reaktorer er anslått til 20 milliarder. Hvorfor ikke heller bruke det til nye investeringer som kan omdanne dette avfallet til kraft? Norge sitter på noen av de største thoriumforekomstene i verden, ifølge det internasjonale atomenergibyrået. En CO2-fri kraftkilde tilsvarende ca. 2300 års kraftproduksjon med dagens strømforbruk, og hvor ett kraftverk på 1000 megawatt og størrelse av 2 bolighus gir en energi tilsvarende et areal på 1300 kvadratkilometer med vindmølle, eller ca. 3 ganger Oslos størrelse. Thorium ble tatt opp som tema i april 2006. Etter en interpellasjonsdebatt ble thorium grundig satt på den politiske dagsordenen. Og i 2007 nedsatte Norges forskningsråd thoriumutvalget på oppdrag fra daværende olje- og energiminister Odd Roger Enoksen i Stoltenberg II-regjeringen. Thoriumutvalget hadde som mandat å etablere et best mulig faktagrunnlag i forhold til både mulighet og risiko ved bruk av grunnstoffet til energiproduksjon på lang sikt. Men knapt var rapporten fra utvalget produsert før nyslått olje- og energiminister Åslaug Haga proklamerte at rapporten hverken ga grunnlag for å avvise eller omfavne thorium som brensel, men at regjeringen uansett ikke hadde planer om å tillate bygging av kjernekraftverk i Norge. Høyre hadde i 2009-2013 programfestet forskning og utvikling av kjernekraft i Norge, primært med thorium som brennstoff. Og i Sundvolden-erklæringen stod i 2013 at regjeringen bestående av Høyre og FRP ville opprette et forskningssenter for miljøvennlig energi for thorium. Men fikk dessverre ikke gehør for det i Stortinget. Nok en gang ble ideen om thorium lagt i skuffa. Miljøorganisasjonene er ikke avvisende, men jeg mener det vil ta for lang tid at vi har ikke tid å vente på å utvikle det. Men utviklingen går rasende fort utenlands. USA skal ha ferdig en helt ny saltsmeltereaktor om 7 år. Selskapet til Bill Gates har fått midler til å utvikle den videre. Og den planlegger å investere totalt 3,2 milliarder dollar i ny reaktordesign de neste 7 årene. Og Canada gjør det samme. Mitt spørsmål er derfor, vil olje- og energiministeren gjøre som resten av verden og vurdere å la Norge bidra til å utvikle denne miljøvennlige kraftkilden?
Takk. Da er neste taler statsråd Tina Bru. Statsråd Bru. President, spørsmål om en satsing på thorium i Norge har ved tidligere anledninger blitt håndtert av mitt departement, og det er derfor naturlig at jeg svarer på denne interpellasjonen. Forskning og teknologiutvikling er nødvendig for å møte lavutslippssamfunnet, og det er veldig mange potensielle game changer man kan se for seg fremover, enten det er hydrogen, CCS, thorium eller andre teknologier. Virkeligheten her og nå er likevel at vannkraften er ryggraden i vår energiforsyning, og at vindkraft er det billigste, rene alternativet. Spørsmål om å utvikle thoriumkraft i Norge og utvinne thoriumforekomstene vi har her i landet har vært behandlet politisk flere ganger. Utnyttelse av kjernekraft ble grundig behandlet på 1970-tallet. Byggingen av kjernekraft fikk ved behandling ingen støtte i Stortinget, og kjernekraft har siden da ikke vært noe reelt alternativ i den norske energiforsyningen. Og i 2008 så kom det såkalte thoriumutvalget med en rapport om thorium i Norge. Utvalget var nedsatt av Norges forskningsråd på oppdrag fra Olje- og energidepartementet. I sin rapport fremholdt utvalget at kunnskapen om thoriumbasert energiproduksjon og geologien i Fensfeltet ikke var solide nok til å gi en endelig vurdering av utnyttelse og bruk av thorium i Norge. President, rapporten viser blant annet til at det gjenstår betydelig forsknings- og utviklingsarbeid før thoriumbasert kjernekraft kan bli en realitet. Rapporten sier videre at thorium til bruk i kjernekraftproduksjon ikke eliminerer problemet med radioaktive restprodukter, men at avfallsproblemene trolig vil være mindre enn med uranbaserte løsninger. Den daværende regjeringen konkluderte derfor med at thoriumutvalgets rapport ikke gir grunnlag for at politikken på kjernekraftområdet skulle endres, og at den ikke gir grunnlag for hverken å støtte eller avvise thorium til energiproduksjon på lang sikt. President, Norge har potensielle thoriumreserver. Men siden det ikke har vært foretatt større spesifikke undersøkelser av thoriumforekomster i Norge, så har man også begrenset kunnskap om konsentrasjon og volum av thorium i aktuelle områder. I regjeringens politiske plattform i 2013 ble det uttrykt et mål om å opprette et forskningssenter for miljøvennlig energi for thorium. Det var imidlertid ikke grunnlag for å opprette et slik senter, blant annet fordi det ikke var tilstrekkelig interesse fra næringslivet. Og i RNB 2017 så ble det bevilget 8 millioner kroner til kartlegging av mineralforekomster i Fensfeltet over Nærings- og Fiskeridepartementets budsjett. Støtten gikk til to kjernehullsboringer for å undersøke omfanget av grunnstoffene niob, thorium og sjeldne jordartsmetaller, REE. Tilgangen på niob og sjeldne jordarter er klassifisert som kritisk for industrien. Og resultatene presentert av NGU i februar 2019 viser at bergarten som inneholder sjeldne jordartsmetaller kan følges helt til bunns i begge borehullene, men at innholdet varierer. Og innholdet av thorium i disse prøvene var lavt. En utvinning av de norske thoriumressursene er derfor ikke rett frem. Thoriumforekomsten i Norge er økonomisk og teknisk utfordrende å utvinne. En reaktor som kommersielt kan bruke thorium som brensel vil ligge mange år frem i tid, og det finnes i dag kilder til thorium i andre land som både er lettere og billigere tilgjengelig. Jeg mener de utredningene og vurderingene jeg her har vist til, tilsier at vi ikke bør prioritere en satsing på thorium i Norge nå. President, jeg deler derimot representantens ønske om at vi må nå de klimamålene vi har satt oss i Parisavtalen. For å møte klimautfordringene på energiområdet bør forskningsinnsatsen i Norge konsentreres om områder der vi har et aktivt næringsliv og gode kunnskapsmessige forutsetninger. Vi bør derfor heller konsentrere og styrke innsatsen innenfor fornybar energi som havvind og vannkraft, energieffektivisering, karbonfangst og lagring, hydrogen og elektrifisering enn å satse på thoriumbasert kjernekraft. Da får interpellant Marianne Synnes Emblemsvåg ordet til et 3-minutters innlegg. Emblemsvåg. President, kluet her i forhold til bruk av thorium er reaktortype. Saltsmeltreaktoren forbrenner til nærmere 100% og gir bare 2% av avfallet som er radioaktivitet.
Så jeg følger ikke helt konklusjonen fra statsråden. Og det jeg er livende redd for er at vi skal gå i samme fella som Tyskland. Vi bygger kraftlinjer til kontinentet for at vår regulerbar vannkraft skal bidra med viktig fleksibilitet i perioder der behovet for regulerbar kraft er stort i landet vi er knyttet til, for å redusere behov for fossil kraftproduksjon i landet vi handler med. For som statsråden selv sier i sitt svar til Bjørnar Moxnes i februar, kullkraft og kjernekraft produserer jevnt og trutt, mens sol- og vindkraft er uregulerbare, for vindmøller produserer kraft bare 43% av tiden, mens solkraft er selvfølgelig avhengig av sollys. Hvis statsråden mener at vi skal bidra med vår vannkraft til å redde Tyskland fra sin egen energivende, storsatsinger på vindmøller som har destabilisert hele den tyske energitilførselen, er svært nysgjerrig på hvor vi skal ta kraften ifra, ettersom vi selv har et veldig stort behov for elektrisk kraft fremover. For Angela Merkel har bestemt seg for å kutte i kjernekraften, men det er store diskusjoner om konsekvensen av å miste denne basisstrømmen. Vindmøller er tenkt å løse mye av elektrisitetsbehovet, men er ingen stabil kraftkilde. Selv med sine 28 000 vindmøller var deler av Tyskland i flere dager uten elektrisk produksjon i 2019, mens det andre dager var stor overproduksjon. Det er anslått at Tyskland vil mangle 5,5 gigawatt i 2021 ved nedstenging av kjernekraftverket, tilsvarende strøm til over 13 millioner mennesker. Og det er før den begynner å redusere kullkraften. Analyse fra i år anslår dessuten at Tysklands utfasing av kjernekraft til fordel for kull vil koste 1100 nye menneskeliv hvert år som et resultat av luftforurensning. Tysklands riksrevisjon omtaler de energivende på denne måten. Skiftet til fornybar energi har kostet Tyskland minst 160 milliarder euro de siste 5 årene. Og resultatet er ekstremt disproporsjonalt til innsatsen. Kun 27% av strømmen kommer fra fornybart, og CO2-utslippet står på stedet hvil av den enkle grunn at naturgass og brunkullforbruket har økt, mens kjernekraften er redusert. Innen 2050 er kostnader for å nå 80% fornybarandel anslått til å nå svimlende 2000-3400 milliarder euro, avhengig av hvilket scenario de velger. 2-4 oljefond. Og statsråden sier at vind er billigere enn kjernekraft. Da tenker jeg at det rene stykket vil jeg svært gjerne se. Og jeg vil gjerne at vi ikke går i samme feller som Tyskland. Og jeg vil gjerne ha svar på hvor vi skal ta all kraften til hydrogenproduksjon og det vi trenger for å elektrifisere Norge. Takk. Da er neste taler statsråd Tina Bru, som også får ordet til et innlegg, begrenset opp til 3 minutter. Bru, statsråd Bru. Takk, president. Først og fremst har jeg lyst til å takke representanten Synnes Emlesvåg for å ha reist et tross alt veldig viktig spørsmål. Altså, hvordan kan vi utnytte norske naturressurser til verdiskaping som også bidrar til å håndtere klimaendringene? Men det må en omfattende satsing til om man skal løfte thorium som en ny kilde for atomkraft. Det vil være svært kostbart, og det vil også konkurrere med andre satsinger vi har i Norge, som for eksempel innenfor hydrogen, havvind eller utvinning av havbunnsmineraler. Og Norge har som kjent betydelig kraftoverskudd fra elektrisitetsproduksjon i et normalår. En norsk satsing på thorium gir derfor økonomisk mening bare dersom det er tilstrekkelig betalingsvilje i andre land for elektrisitet fra thorium. Og jeg, president, opplever at det nå er lite politisk etterspørsel etter en slik satsing i den vestlige verden. Tvert imot så er bevegelsene mot atomkraft sterke, og flere land vil legge ned sin atomkraftverk, som for eksempel Sverige, Japan og Tyskland. Den norske energibransjen har heller ikke omfavnet thorium som en teknologi og løsning de vil jobbe med fremover. Og sammen med Norges forskningsråd har Olje- og energidepartementet gjennomført en vurdering av ulike alternative tiltak for å fremme thorium, inklusive opprettelsen av et eget forskningsprogram og et eget FME for thorium. Ingen av disse tiltakene ble vurdert som hensiktsmessige på grunn av liten interesse fra næringslivet her i Norge. For øvrig så har Institutt for energiteknikk, som er det toneangivende norske forskningsmiljøet for nukleær forskning, nå lagt ned sine forskningsreaktorer i Halden og på Kjeller. Men skulle det vise seg at det blir et internasjonalt marked for thorium, så kan vi eventuelt investere i utvinning av thorium for salg på et senere tidspunkt. President, avslutningsvis vil jeg si at Norge har begrensede ressurser til å investere i nye energiformer.
Og selv om kjernekraft basert på thorium kan vise seg fornuftig på lang sikt, så mener jeg det for Norge er det mest hensiktsmessig å satse på de områdene vi allerede har naturlige fortrinn, og der vi allerede har betydelig kompetanse. Gode eksempler på hvor denne regjeringen har vist vilje til en slik satsing er jo selvfølgelig vannkraften vår, havvind, hydrogen og karbonfangst og lagring. Da gis interpellant Marianne Synnes Emblemsvåg ordet til et innlegg til slutt på inntil 3 minutter. Emblemsvåg? President, jeg blir kontaktet daglig av fagfolk som sier dette her er økonomisk drivverdig og at dette bør vi satse på. Og du sier at Japan vil legge ned. Japan er en av de fremste til å utvikle nye reaktorer. Det skjer utrolig mye, som jeg sa i mitt første innlegg. Du nevnte jo selv at vi skal satse på hydrogengass, og da har jeg noen spørsmål. For jeg mener at ja, hydrogengass er jo utpekt av mange som et potensielt viktig satsingsområde for Norge, og isolert sett er det en interessant energikilde. Eller det var feil. Ikke energikilde, energibærer. Men få snakke om kostnaderne ved å fremstille hydrogengass. Å basere seg på vindkraft eller vannkraft som energikilde i fremstillingen er lite fornuftig. Vannkraft kan selvfølgelig fungere, men å bruke fornybare energikilder som vann til dette formålet er både lite effektivt og dyrt. Vi taper 75%. Dessuten trenger vi vannkraften til andre formål. Vindkraft er alt for lite effektiv, og vil i beste fall regnes som hobbyproduksjon i denne sammenhengen. I dag produserer vi ca. 225 000 tonn hydrogengass, hovedsakelig grå fremstilt fra naturgass. For å lage grønn hydrogengass ved hjelp av elektrolyse trenger man ca. 52 megawattimer elektrisitet per tonn hydrogengass. Elektrolysen vil altså kreve 11 terawattimer elektrisk kraft. I et normalår produserer Norge ca. 5,5 terawattimer vindkraft og 134 terawattimer vannkraft. For å gjøre dagens produksjon av hydrogengass grønn, må vi altså ha dobbelt så mange vindmøller som i dag, dedikert til hydrogenproduksjon, eller avse 11% av vannkraftproduksjonen. Og da bare for å erstatte dagens produksjon, ikke for å eksportere eller bruke den til andre ting. Det synes jo å være flertall på Stortinget for å satse på et nytt industrieventyr innen hydrogen, og at man samtidig skal satse på karbonfangst. Mitt spørsmål er da om man tenker å fortsette å produsere hydrogen fra naturgass og fange CO2 fra denne produksjonen for å gjøre den miljøvennlig. I så fall så vil jo ikke det være forenlig med en avvikling av olje- og gassutvikling, for da vil vi jo trenge naturgass. Men dersom man derimot tenker at dette nye industrieventyret skal baseres på elektrisk kraft, vil jeg gjerne vite hvor den kraften skal komme fra. Og da sier jeg jo igjen, Department of Energy i USA anslår at et kjernekraftverk med 1 gigawattime effekt vil produsere ca. 200 000 tonn hydrogengass per år som biprodukt, eller hele vår produksjon av hydrogengass. Og USA og Frankrike satser stort på nettopp det. Det er vanskelig å se at Norges fremtidige produksjon av hydrogengass kan bli konkurransedyktig, med mindre vi samtidig investerer i kjernekraft. For det er nettopp det som gjøres internasjonalt. Takk. Presidenten vil bare minne representanten Emblemsvåg om at talen skal rettes via presidenten, slik at statsråden ikke skal tiltales med du, men statsråd. Det la ikke merke det, forklager. Det er helt i orden, men presidenten bør påtale det.